nærmere døden. Jeg sønner pappa. Hva er det du vil? Hvem er dette? God dag. Tusen takk for at du kom. Har lyst til etterforske mordet. Kondolerer. Vi setter pris på det. Ikke sant? Skal du etterforske mordet på herr Sverinski? Det stemmer. Ja, du får gjøre en god jobb i hvert fall. Forresten. Mitt navn er Werner. 1987. 1987? 987. Ja. 1987. Hvordan kunne han bare forsvinne? Han ble drept. Han ble slått ned av et eller annet våpen, men vi vet ikke hva det er enda. Vet du? Werner, vet du hva han ble drept med? Vi vet ikke, men er på saken. Ja, så døden tar oss alle til slutt. Ja. Men å finne ut hvorfor man døde er kanskje... Hvem er det? Naboen vår. Altså, skal dere snakke med han, eller? Vær så god, detektiv. Han kommer dit støtt og stadig og klipper alt i plenen. Og hekken også. Ikke skrem han for mye, da. Så si meg, hvem er du? Gjemmer. Derer. Jeg er nabo. Jeg klipper plekken. Hekken her. Og Mur. plenen. Derrer? Ja. Jeg vil bare si at jeg kondolerer veldig mye. Hvem er du egentlig? Uansett. Jeg har ikke sett deg i området. Mitt navn er Werner. 987. 987? 1987? Men det er ikke før 80 år, jo! Nei, du... Du vet da, det var her i dette huset at noen ble drept. Jeg tror du tar feil. Nei, det er riktig, det er riktig. Der ja. Kom da. Kom. Hallo! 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 Neimen! Hallo! Hvem er du? Når det er det. Jo! Jeg er borgermester! Og jeg kom for å kondolere med dere. Hvem er du? Hvem er du? Hvem er du? Hvem er du? Hvem er du?
Detektiv Werner, 987. Hyggelig! Au, Jolene! Vi har akkurat kjøpt oss et hus på Gran Canaria! Og derfor feirer vi med litt dansebandmusikk! Kom igjen, sett på musikken på! Deilig, deilig. Nu som hadde sjans, han klikker som på bingo. Neimen, hallo! Ta med deg blant vann. Jeg kondolerer. Borgermesteren! Kake. Ikke mer igjen. Kake. Forresten, jeg har noe trist å si til dere. Veldig trist, veldig trist. Nå, som han lord er død, så må jeg si at dere har ikke rettigheter til denne eiendommen. Så jeg tror at jeg som borgermester kommer til å lage et kjøpesenter her på denne banen. Veldig prisverdig. Det er ikke riktig, skal jeg si det. Skal vi ikke få lov til å bo i huset vårt lenger? Men nå eier jo dette huset av meg. Nei. Etter en gammel kontrakt skrevet for kanskje 200 år siden, ble det enig med at naboen, altså han er lille tassen som klipper plenen der ute. Snakker du om murr? Murder. Han har faktisk rettighetene på eiendommen. Nei! Hvor skal vi bo? Nei, men hva sier du? Hæ? Vi visste jo ikke at dette kom til å skje, så vi regnet ikke med å ha et annet hus å kunne bo i. Så jeg eier ikke huset allikevel. Går til han gule vestfyren. Han ble det ikke noe av det kjøpesenteret likevel. Vent litt! Men jeg tror det er tid for intervjuer. Jolene, hvor var du når mordet ble gjort? Nei, jeg var hjemme med borgermesteren. Butler, hvor var du da mordet ble gjennomført? Polska. Polsk. English. Ansette tolk hit nå! Så, hvor var du da mordet ble gjennomført? Where do you live? Where I live? Yes. Here. Da mordet ble utført, så var den i hi. Jaså. Judith Sverinski. Hva slags forhold hadde du til din svigersønn? Ja, han var jo min svigersønn, da. Datteren min skal gifte seg med han der Roger, vet du, han advokaten. Gjorde aldri, angrer hver dag. Det er derfor han må drive og fylle opp flaska, vet du, og tømme den gang på gang. Har du et drikkeproblem? Det her er bare kosedrikken. Jeg blir tørst. Petronella Sverinski. Hva slags forhold hadde du til din mann? Altså, han var jo min mann, så vanlige forhold man har. Vi var gift, og vi var lykkelig gift i mange år. Dora Sverinski. Hvordan forhold hadde du til din far? Din far. Han var en god far. Borgermester. Bare skru av musikken. Skal jeg skru av musikken?
Hvor var du da mordet ble gjennomført? Hvor jeg var? Jo, jeg var hjemme med hun Jolene. Jeg husker ganske godt at det var da hun... Ja, Så, murderer. Murderer. Samme det. Hvor var du da mordet ble gjennomført? Jeg klippet plenen. Ja, og hekken. Og Plenen og hvorfor hekken. klipper du hekker hos dine naboer? Jeg synes det er tidsfordriv. Jeg liker lukten av en nyklippet plen og en hekk. Hyggelig arbeid også. Jeg så deg ikke under gravferden. Jeg hentet materialer i skogen. Og hvorfor var du ikke på gravferden? Så jeg ble jo ikke invitert, gjorde jeg det? Ingen inviterte meg. Hva slags forhold hadde du til herr Vinski? Uferdig. Banana. Lama. Og pig. A pig. Altså, hun kjente jo det godt. Hun var husehjelpen hans. Hvor var du da din far ble drept? Hjemme. Du har ikke sett noe du synes er litt merkelig, eller du vil fortelle meg? Jeg har sett mye merkelig, men ingenting å fortelle. Hvor var du da mordet ble gjennomført? Tilbrang litt tid med min gode venn. Kosen oss en dobbeltstose. Jeg så du spilte fløyte under gravferden. Si meg, hvorfor gjorde du denne handlingen? Yes. I had a relationship with the Lord for several months. But he made me pregnant and refused to pay my abortion, so I had to punch myself in the stomach until the baby died. And then I thought about killing him. But I didn't. I'm not the one that killed him, but I sometimes wish I was. Hun lærte det... Hun lærte av seg selv. Hun lærte det i Polen. Yes, the baby. I killed it. Vet du om pakten? Du skal Nei. arve denne eiendom? Nei, det gjør jeg ikke. Nei. Ingen pakt, ingen avtale, ingenting. Hvor var du da mordet ble gjennomført? Jeg var på den lokale butikken for å handle inn melk og smør. Så du var altså ikke med herr Svilinski? Riktig. Da jeg kom hjem, så ropte jeg på han, og jeg fant han ingen steder. Det var da min datter fortalte hva som hadde skjedd med han. Dora, det var du som fant din far? Fortell. Jeg fant han på låven. Han stirret på meg. Så du noen spor? Nei. Nei. Hvor var du under gravferden?
hvor jeg var under gravferden. Jeg var vel hjemme. Så hvorfor møtte du ikke opp? Jeg var ikke invitert i noe gravferd. Ja, jeg var der ikke. Jeg var der. Hva slags forhold hadde du til herr Svinski? Vi var sånn her. Jeg og han. Forsynske. Vi pleide noen ganger. Så vi ga han min gamle samling. Og spesielle blader. Hva slags forhold hadde du til herr Svinski? Så herr Svinski var jo en ålreit kar, men ikke helt min type. Så murderer. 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 Murder. Du. Det er deg! Murder! Kom tilbake! Ta ham! Jeg skal ta ham! Jeg tar det! Jeg skal sparke deg bare! Jeg må overtake deres. Jeg visste at det var deg! Jeg er skyldig! Nei! Jeg er skyldig! Og nå skal det bli dødsstraff! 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 Deilig at alt er ferdig nå, da. Er det ikke det? Men du fant ut hva som var våpenet på mordet på mannen min. Nei, men jeg tror det var noe hardt. Minnet litt om en tann. Jeg sover jeg nå. Jeg bare går her mens jeg sover jeg. Nå må Bernie 987 gjøre det han skal gjøre. Den var fin. Lord Svinski er hjemme! Jeg er så glad i kona mi med datteren min! Lord! Her er jeg! Ja!
brutt i loven.